drit ut på nasjonal TV. Okay. Det neste innslaget det kan egentlig oppsummere sånn. Hoi, hoi, ha! Eller ha, eller ho! Ja, men bak oss så bor det en fyr som heter Geir Arne, som tydeligvis har lyst til å gjøre mye større nummer ut av det. Han skal vi besøke! Geir Arne! Er det Geir Arne? Det er det. Hyggelig, Vegard. Hei, Bård. Hei, hei. Hyggelig. Velkommen. Her bor du. Her bor jeg. Nå må du bare sette i gang med info om stein, saks, papir. Mm-hmm. Stein, saks, papir er et spill som spilles mellom to personer, for eksempel deg og meg. Mm-hmm. Man har da stein, man har saks, og man har papir. Stein slår saks, saks slår papir, og papir slår stein. Mm. Fyll kalender du har her, da. Takk. Mandag så er det Ola Erik. Ola Erik. Er de som har oppvasket henne? Nei. Han kom på besøk? Han kom på besøk. Tirsdag! Kris. Onsdag, det er oss. Ja. Torsdag, filmkveld. Ja. Fredag, bowling. Ja, det er spørsmålstegn. Det er ikke bowling. Jeg trodde det stod bowling. Nei, det er bare bowlingmo, heter han. Ja, det er ikke som i dag. Nei, kanskje det blir noe bowling på fredag. Og så er lørdag søndag åpen. Ja, det er jo typisk sånn nerdekalender. Ja, lørdag søndag åpen. At det her er fullt, og her er det bare butikken er stengt. Og... Ja, hva skal man gjøre? Skal man finne på? Hva er det for noe? Det er masse internett-logoer. Det er jo litt nerdete. Det er vel mer enn litt nerdete. Ja, det er veldig nerdete. Ja. Har du kjæreste? Nei. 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 Ned med den, og så skriver... Flytte bollingen ned på lørdag. Ja, men det er ikke sikkert han kan, da. Nei, men han, det er det du må slutte å si. Å, ja. Men du har gitar, da. Skriver du gitar? Ja. Say you love me, you don't even know me. If you really want me, then give me some time. Don't throw me, baby, not before I'm ready. Don't say your heart's in a hurry. It's not like we're gonna get married. Give me some time. Some time. Vi må jo teste dette her, gjerne, de der utsangene dine, men dette er ikke tilfeldig. Ja, hvor god er du, liksom? Av 10 kast mot hvilken som helst av oss, hvor mange ville du ha vunnet, tror du, statistisk sett? Jeg vil tro at jeg ville vinne 70%, da. Men hvor langt ville du vært villig til å gå i et slags veddemål, da, hvis vi skulle spille APS? Altså, hvis vi sier 7 av 10 da, at du skal vinne minst 7 av 10. Mm. Det må du jo, hvis du først har vært så cocky og si det på nesten. Nei, det synes jeg. Du har sagt det på TV, sånn sånn. Ja. Har vi denne geien? Ja. Se her. Oi, nei. jeg har gått igjen. Har du vasket den etter deg? Nei. Hvis jeg vinner... 7 av 10, ja. Eller bedre, ja. Så skal du... Det skal jeg gjøre. Ja. Skal ta på denne her, gå utenfor. Gå på 7-11. Hvis han klarer 4, da er du lost. Ja. Ja, hvis jeg klarer 4, da er du fucket. Er du up for it? Ja, ok. Ok? Ok, da er vi klar for en duell her i bakgården. Gutter, jeg vil bare minne på at vi spiller om en leopardtanga. Er vi klar? Ok, gjør klar. Første kast. Uavgjort. 1-0. 1-1. 2-1. 2-1. Det er 2-2. 3-2. 4-2. 5-2! Jeg må tenke. Der leder Geir Arne med 6-2!
Og det er så spennende uavgjort. Og Arne vinner med 7-2! Hei. Du, jeg skulle hatt noe for halsen, jeg. Ja, hva da? Noe Repsil, sier han jeg. Vi kan se bort på der. Her? Ja. Takk, 37 da. Åh, nå blir det bare munter tilbake til deg. Er det greit, eller? Ja. Sånn 163. Tusen hjertelig takk. Ikke bra? Ikke kjempefint. Ingenting å være redd for. Nei. Vil du faktisk heller gå sånn enn sånn? Nei. Nei. Det blir feil. Vi har lært veldig mye om en spennende sport. Ja, absolutt. Og du tok meg. Ja, absolutt. Jeg bøyer meg. Men jeg kjenner det med statistikken. Den kan vippe begge veier, så jeg tror kanskje vi kommer hjem for en omkamp en gang. Du, en shootout. En i time. En shootout. En shootout. Bra. Ha den. Takk for oss. Ha det riktig godt. Ja, takk.